Ja. Leierkvöld og jeg har rattlys i Atlantia. Hva jeg kom til? Nu ligger vi sånn Korint. Sørste som måneden skal Bibelen til brentingar. Og hvert siden 2016 eller 18 har vi rattlise. Vi er jokken teksten til vårt. Vi jokken alle Bibelen cirka 35 år. Og i 5 år. Så til han i 15 ferier. Og så spørs du, ja, men altså kvært, altså, hva finner du nekka? Altså kvært, skulle man ta ikke for å komme mal, så ofte du vil jøkna da? Det var ikke, ut i 30 ferier. Og, ja, men altså, du først og sin handa, ja. Onko tog, så finner jeg en feil, altså. Og teksten blir bedre og bedre, og smittligere, han sitter bedre, og nu sitter han ordentlig vel. Det er ikke så lett å forstå vi var stå. Og det er også til at årene. Så er det til at sommer setninger til vårt, hesten setningen er ikke rettere av føreskund. Ja, men gjør han så rettere av føreskund. Utan å brøyta mer enn hva du måst. Det er anket at sommer fyrirsetninger og enskund tar kunde vært hyttar, men tar kunne også gjøres til en ending av føreskund. To be done. Det kan annakvart være at vera gjørst, vera vi edla gjerast. Vi kan også være en AST-ending av føreskund. Hatt jeg bare se. Jeg vil ikke lært det her grammatisk. Jeg vil bare se det her. Det er sånne ting som man bare lærer, altså. Bare vi har huksa og hitje, og ser man bare hitje ut av dansk og ut av tysk og alt det her. Så ser man tingene. Ja, og så spekulerer jeg også nekva, altså, om hva det er som vi gjør. Det er ingen ive i mer at hva jeg gjør er at det er fra gode og av gode, og at det er et godsverk. Ingen ive. Og så er det også til at jeg har anket tog om min liv kjent og kall av meg til at gjøre et evangelistsverk. Og det har vi så gjørst også, og i et avvis togjerskøy. God sendte meg til Hetlands i en tog, og jeg var bare 5 måneder, men jeg arbeidde ekstremt nekv, altså. Vittna, jeg gikk ut om natten og tåsa vi folk og bytte traktater ut og ditten datten. Og øysene fra 2004 til 90, øysene ta, i 6 år, eller hvert, 5 år. Eller 4 til 11 egentlig. Ta lika som stegga, ta oppnært biblarbeid ordentligane. Men ta i samarbeid til vi kjalt bibelarbeid og nu at få bibelene prenta og bytta ut i hvert hus i landet. Hva er så tyngre, hva er så avgjørende, hva er så viktigere? Jeg synes ikke på at jeg samarbeider til sjående bibelen. Og det er utamon til hver innser det. Det er utamon til hver ser det enn. Det er viser ut hui, at som fra løyer kommer god at røysa omkran opp, vetja omkran, som er vel skåren for tungebanden, og som kan
tåsa og skriva og halda fyrirlestrar, betre enn jeg kunde. Jeg vet, og jeg kan sige ting, men jeg vet at jeg for egvislig, for kantet og for kvassur. Jeg er ikke bare trattje folk av tattnar, jeg kleir det av tattnar. Og det er så bare det. Altså, jeg bare ikke for nøkron. Jeg skal heldur husskamma de av bøyt høyt jeg har blekkat de ut, enn at jeg bare en mikrometer for nøkron til det kommer til sannløykan, og særlig til sannløykan Guds år. Da kan du godt bli min fudgjende at ta fløyt jo. Stendet du mer imot, altså er du imotsatt av parten, ja, og ordentlig bræsen her, så er du min fudgjende. Jeg får ikke at runda kantene er å rønne være viner ved til, nå jeg vil slett kjenne det. Så bevet der. Og som vi tog seg sørst, God hever størgjørst sitt år og pom alt sitt navn. Så viktig er Guds år. Og jeg mener til at vi har bøyblier, til havast alt friere enn ikke, sjåvan det det til det sier okken avvist, det ber okken på, det sier okken sannløkar God og Jesus. Men ta i nu Bibelen er så høy og så stor i Guds egen. Og ta man så ser til her er tvær streimer av Bibelen, her er egentlig tvær Bibler, det er slett ikke samme bok. Reformationsbibelen og tar Bibelen som kom ut 1881, som bygger at den alexandriska teksten, som Vestgått og Horst og revisionsnevnden arbeidet på fra 1841 til 1841, som var utgiven i 1841, og som en ensk tøying kom ut av i 1844, revised version, og som så atlar bibler hava byggt av søyane. Det er ikke den ratta bibelen. Så det er det en biblia. Men det er ikke Guds biblia. Det er det ikke. Det er Satans pervertera av biblia som han brukte Clement, Origen og Philo og drumpar nere i Alexandria og i fyrste og ølt fram til år 233 her aloi. Fra år 120 fram til år 233 blev ført her ringast og korrupteringarna av Guds åre fram nekrant ut. Det hendte langt ta. Så fekst du tvær haupar av handritum. Og hikker du på alexandrisk handrit, du hikker på det som er her i 44, du finner ikke tvei som er lykka. Hva ber det på om? Jo, det ber på om det at du har et ånga respekt for du. Og du har visst du til at du hadde ikke rett, at hvert han som gjør det seg at avrid, han brangla det som han selv ville. Fra utgangspunkten av så var det brangl man fekst vi. Man hei korrupsjoner som man korrupterer akkurat som man vil selv. Og for det første så var det langt omskriva fra koinogriskon til klassisk grikst. Det er ikke den rette teksten. Hikker du så på den streimen som øysene råd i Antiochia, som øysene finnes i Byzantium, Konstantinopel, som øysene finnes tja valdensaren, den gamla Itala, som godt nok av latunskon, men som samsverar. Men hikker du på grisk handrit av textus receptus, teksttypene, så øynløysene mittel öll kopien i her, så utrolig høvur, til innanfyrir, altså 8% fravik. 8%. Og hvorfor mellom til aller røynast, det finnes ganske anker fravik, det vet ikke, men øynløgjen er ekstremt høver. Du hikker etter den der blæsøy, og det er ganske 2 eller 3 år som vi ikke fra, som overhøver diskusjon er innenfor det tekstfamiliene. Ja, men det er den varva til teksten. Det er Guds år.
Det var han man streamlinade og røntsade og grødde og funn på seg og gjorde standard utgaver av under reformasjonen. Erasmus, Stefanus, Kolinæus, Besa og Elsevier. Det tar finn. Erasmus, Stefanus, Kolinæus, Besa og Elsevier. Elsevier-brøvner tar kom ut ved en utgave 18 av alle tøyingene var gjørt der. Tar første som tar Erasmus. Det var Luther og Tyndale. Men Erasmus gjør det 5 utgaver. Stefanus gjør det 3. Besa gjør det 2. Og Elsevier gjør det flere. Her var omlag 16 utgaver av tekstus, prentere utgaver av tekstus og septus til samans, fra 1516 til 1633. Elsevier-brøvene gav det sørste ut av 1633. Men selv om middel det, samanberstu så det så utrolig tatt. Her er ikke slupper som overhøver at nekka sålasna verder at hos men her en spursing og en røntsand som fer framvåst. Og det som Elsevier-brøvene gav ut 18 King James-bibelen var kommet ut, det var egentlig bare man da må ikke si jonglering, men en endurskå utgave av til samme som langt vær kom ut. Og King James-bibelen, hun bygger av Erasmus, Stefanus og Besa, mest av Besa, 1595 eller 1598. Den gav flere utgaver ut her. Det som jeg vil lykke komme inn og her og i kveld til det høye og røyne og rette plasset Textus Receptus og neivare tala King James-bibelen djevur Herranon Jesus Kristi og Gudslæren om han. Han læran røyn, klassisk og bibelsk til den rette læran. Det han læran kristendommeren, den røyne rette kristendommeren hever haft om Jesus og om God. Den sørste 2000 årene leser du tar rødt og lærerne og gjør oppe i kyrkje søvende. Så det en røyn lærer sånn innenfor i avvist som kommer opp etter. Og henne finner du i rødt og handrytten. Men henne finner du ikke i Alexandersken handrytten. Kanskje finner du lærerne i enkelt om verset, men stolen for du rett lærerne, han verer tynnere. Det er så alle måneder at hava til dem 5 vittner for en lærer, og kanskje hava 2 vittner for en lærer. Og så sier skriften selv at vi munnen av 2 eller 3 vittner skal hver søk standa fast. Hvordan hvis du bare hever 8 eller 2 så? 2 eller 3, du skal helst hava 3. Satan vil pilka myndeløykan ur Guds åre, til Guds åre det våpnet vi hava som kan høyta han. Det det eneste våpnet vi da finner. Det er Guds åre. Jesus sværer vi Guds åre. Og hikker du i Efesus 6 etter herklaven Guds, så det allermeste til verjo. Kjolmeren, Brynjan, Kjølduren og alt det her. Det eneste som du har bergast vid til svøret. Og det kommer sørst. Svør andans, men så sier han østene at medan det bia. Vi atler bøn. Det vil si at det østene til. Vi tar året og bønene. Men da må vi langt være øylaten alt fra tatt til tatt. Det som jeg også sier om til første Johannesbrev.
Första Johannes brev 4, vers 8 og 2 og 3. Hatt elska og trygg vi ikke hver en anda, men røyne andanar først tar av gode. Til røyne andanar. Til at mennesker falske profeter farne ut i heimen. Det er en ande at han for øyne kvønn som taler for god, sagt du. Annakvart Guds ande, eller en falsk profeter. Og hittar vi i 17 Korint 11, så tåser han her om en annan gledebåskap, en annan Jesus og en annan anda. De tror tingene fylltjast et. En annan båskaper. Ja, hver er du båskapen fra? Hver er du gledebåskapen fra? Fra Bibelen. Fra Bibelen. Du fært ut, og du går Bibelen under hånd, og så fært du ut, og så åpner du Bibelen her, skriver stendur, hikk, vi leser det her, og så legger du det ut. Og jeg har mange gang sagt det, jeg har hørt. Jeg vet ikke om det var eller trutjar. Fra 2003 til 20 har det var eller trutjar. Nå, det var i etlo, jeg har hørt den tria, ja. Trutjar. Prætikumenn, standa, vi en åpnare Bibel og læra til allmänt at Jesus er skaptur. Og det kunne du læra utfra tilfeldigvis Bibelen tja Dal, men det kunne du også ut fra Bibelen tja Viktor. Og det er alexandriske korrupsjoner som tar finne her, men som du kunne si pojka til hikk skriva stendur Jesus skaptur. Jesus er en oppruna. Ok, han er i evenløkene, men han kom jo fra evenløkene. Men tar Bibelen læra likevel til at i evenløkene har han sånn oppruna, sånn opphav. Det vil si, øyne for i evenløkene, og i evenløkene, selv om men han er født i evenløkene, skapt i evenløkene. Søtte dør. Selv om du sier at det er i evenløkene, så er det falskt. Det er falskt læra. Det læra falskt om Jesus. Ja, men det tycker att Bibeln lära falskt om Jesus. Att det är en annan Jesus som är skaptur och som har en uppruna. Att det är inte Jesus. Okej, så är det en falsk bådskapur. Det vill säga, jag tycker att Bibeln lära falskt. Jag tycker en annan Jesus. Och det är en falsk. Det vill säga, du kanst lära en falsk bådskap utifrån Bibeln. Og stadigvæk sier at jeg ikke skriver stendur. Ja, det stendur skriva. Men det er en falsk bibel du hever. Tog er det som jeg sier, tog er Bibelen så avfæteliga viktig. Det er ikke til stortlager at jeg sitter nå i 14 år. Sitter av mine fløte reiv. Og i sin samme stålen som nå brekar knækkar. Tøyme ut og tøyme inn, det ut og det inn, og i jallaferien, og i påskaferien, i sommerferien, atna arbeid, lengt fram til kvalden. Kvann leier det, kvann sonne det. Og jeg har ikke funnet på det selv. God sier at det skulle gjøre det. Så er gingen i det, og som jeg sier der, det er større enn til dømes fra 2004 til 8. Så gikk jeg ut av gøtten her, Vittna, og Vestmanna, Fuglafire og Havn og sånt. Jeg var kommende på 13 eller 14 folk som er Vittnafire som blir frelst ut av gøttene. Og det er størst. Det er utrolig. Til dømes og i Sandavai er Vittnafire 5 dronjen som alle tog mot Jesus. Og et leierkveld. Men så lød jeg herre med inntlett her. Og dette var Guds kall, og profeter hadde sagt dette for meg 15 år åren. Åren det gikk opp for meg at du hadde sagt det. 2 profeter i Reykjavik. Kom at til 1. Johannes 4. Hatt elskar og trygg vi ikke hver en anda, men røyne andanar. Andanar, sagt du. Kvart er av god, kvart er av gode. Det er mennesker falske profeter er farne ut i heimen. En profeter er en som boer for god.
Sägs det här. Røyn i andanar, människor falske profeter, det vill säga en svika profeter hever en annan anda. En annan anda, en annan Jesus, en annan glädjebåskap. Alltså tingene fylltjast ät. En som syns det tala för Jesus, som säger att Jesus är skaptur. Han hever en annan anda. Han bor en annan glädjebåskap. Om en annan Jesus. Han är totalt falskur. Han säger hur rävliga smöjland och blöjor och mjukan han ger sig. Du ska vara dem allra mest för de allra mjukaste. Det är det som Bibeln säger, att har tala fävorlat år. Fävorlat. Vad är fävorlator? Det är att tala jävar så väckor. Fävor till väckor och lat till att latast och då är det hur det kommer fram. Hur det tidligst värda. Fävorlat, havflökt och allt det. Och då vill jag dara. Dara till enfaldo. Jag vet inte, men det drar inte med. Jeg dømer tingene ut fra hvert vil sagt. Ikke hvordan det lever, hvordan det sørste ut og alt det her. Jeg har lengst siden seg for å bli til. Det skreier som du blir ikke vekk og hører hva du sier. Jeg bare ser hva sier han. Ja, det rett? Ja, det rett. Han var så rævlig ekvelig, han dundret, han bultret ned han bor. Ja, ok. Ja, det kan godt være at jeg trångte til. Hvis det var møtstøve inni han, og han bultret ned han bor og sier tingene ramlige, men han sier sannløkene, så sier jeg bare takk og lov. Amen. God valgsikning han. Først tar det var gode til at mennesker falske profeter er farin ut i heimen. Her er av kjenna til anda gods. Hver ande som jottar at Jesus Kristus er kommen ui kjøtenen er av gode. Og hver ande som jottar ikkje at Jesus Kristus er kommen ui kjøtenen er ikkje av gode. Og her floppa Dahl og Viktor, som sørst jeg kallar det ikke, men jeg sier der fyrir der, at dette er tver helvetes biblier, og det er der. Det tar floppa bæger. Hvordan? Jo, til Alexandrisk og handritene mangla at Jesus Kristus er kommet i kjøtten. Da sier jeg bare, hvordan som ikke virkjenner Jesus. Og vi virkjenner Jesus. Sars du? Ja, men hva Jesus? Det finnes åpenbart en annan Jesus. Det sier sånn at grunn 11. En annan Jesus, en annan anda, en annan gledebåskap. Galaterbrevet 8 nevner det samme. Og Galaterbrevet 8 sier banna og vært han som prætikar til en annan gledebåskap enn han som de tog vi og var frelster vi. Og det som du sagt, det at du sagt folk at de røyna bagatellisera det, selv har du vist om det. Det suttja, det vil ikke suttja, det vil ikke, det er ikke førfyrir at innsutja. Og suttja måneder, jeg suttja, jeg vet hva det kommer fra, jeg vet hva det mener vi, men, her er ikke men. Folk er akkurat like sløymot og sløsk som Satan sjálfur, da de vilja forsværa perversjoner av Guds åre. Og det er hva det er jo. Ja, mengan vist folk skjønlige harmoner og i bøyblikk på hendan sier dette, og så sier jeg, sagt du ikke, slett det samme, ja, det var men hvis det standa planta i Victor til dømes, og dama vel King James, og King James sier annars, så sannløysen liksom i middelen her, man var ikke ordentlig, ja, og så har du prætika og synder her, og du bare prætika bare utom alt, altså, handa veien, og hva skal jeg take it or leave it, altså, du velger bare det som du vil, altså. Man kan ikke vite.
Ja, så var det bättre än tid. Man kan först vita, och man må vita. Det är ett allvarligt ting. Viktor han säger i första Johannes 4. Hvis vi läser från vers 2. Jag vet som känner till anda Guds, öjne ande och jotta Jesus som Kristus. Kommer han i hållte, från gode. Men till motsatta, øyer å være lykaljående, men det det ikke her, og heller ikke så dal. Her stendur, men øyne hvor andre som ikke gjottar Jesus, ikke av gode. Så at du setter et krev, øynve. Skal han være av gode, så kan han gjotta til at Jesus Kristus kommet i kjøttenen, så han av gode. Så får du innveien. Men øyne hvor andre som ikke gjottar at Jesus Kristus kommet i kjøttenen, ikke av gode. Men han sier bare, øyne hvor andre som ikke gjør Jesus, ikke av gode. Han gjør ikke Jesus. Men gjør tid Jesus, gjør tid Jehova vittne Jesus, gjør tid mormoner Jesus, og tid Jesus only, gjør tid Jesus. Ja, og så det da gode. Nei. For vi kjenner ikke at Jesus Kristus kommet i kjøttene. Ikke hever kommet. Det stender ikke hath kom, men is kom til monratøy. Ikke at han hever kommet. Du sier du at han hever kommet, så det at han kommer flere ferier. Men til at han kommet, til at han skulle komme øyne fer, og tan hendingen hent, han kommet. Vi vant han ikke atter i kjøttene. Ikke så snart at han, altså, at han kommet i kjøttene, merker at han ble giten, han skulle komme, og han sa at han skulle være giten i løymørene av en jomfru. Og god vi akkurat skulle komme. Han kommet. Kommet. Han hendingen hent. Det den øyneste øyne til Jesus av Nazaret. Vi vet hvor han Det han og ingen annar. Han kommet i kjøttene. Og øyne hvor andre skal vi kjenne til, og vi kjenne han. Han som vi kjenner han av gode. Han som ikke vi kjenner at Jesus Kristus kommet i kjøttene, han ikke av gode. Treiden og meskastøtten, hun lykka strøm båar veier. Men det ikke her. Det ikke her. Og hver andi det som ikke vil virkjenne seg Jesus Kristus, at Jesus Kristus kommet i kjøttene til antikrist. Det ikke antikrist, svarst du. Antikrist anti-satans. Det vil si at blod liberaler og åpnet og meskene for negv, og ikke hev det samme trånga krevet, og strenga krevet, og for at linka hese tingene her. Så løy du øren Anton inn, så løy du falsklærer inn, og en bådskap om en annan Jesus, som tar en annan ante, og tar florerer også i fargen der, i Vestmanna, og også her i Ronavik. Mer enn helten av pinsamøynet i fargen totalt skrepa. Totalt falsklærer skrepa, altså. Og det bygger at tar bøyblene tar bedre. Hadde der se og være rett lærte og innse sannheten og stramme seg opp, så kunne det være bedre og påbedre Guds anda. Men stegen det fastlærere. Her det dal. Jeg vet som kjenner vi Guds anda, øyne hver andre som vil kjenne seg at Jesus Kristus kommet i holdt fra gode. Så sier han, og øyne hver andre som ikke vil kjenne seg Jesus ikke av gode. Så du hatt han Alexanders i lesjatteren. Det mangler her, som ikke vil kjenne seg at Jesus Kristus kommet i kjøttene.
Her tan gamla danska. Første Johannes 4. Derpå kjente I Guds ånd, hver ånd som bekjenter Jesum Kristum, at være kommen I kjøttet, av god. Ratt. Så stender hitt, det motsagta, og hver ånd som ikke bekjenter Jesum Kristum, at være kommen I kjøttet, ikke av god. Fullkomliga, fullt, og rønt og ratt, og logisk. Guds år. Det vil si at du løyver til ratta inn, og du stendet til for kjersta og I møte. Lyka strengt og lyka fullt, lyka kraftut. Føreska King James. Herav kjenna til anda Guds, hver ande som gjottar at Jesus Kristus kommen I kjøtenen, av gode. Og hver ande som gjottar ikkje at Jesus Kristus kommen I kjøtenen, ikkje av gode. Luther. Erste Johannes 4. Und alsobald war ich im Geist. Nå, jeg hadde og straks var I andan, hadde åpenberingen. Han flyter, nei, Johannes her. Nei, Jakobus til Jakob. Han flyter Johannes brev og Hebreer brev I lutsen til det point. Johannes brev John langt framme, ja. Framme for Hebreer brev. Erste Johannes 4, 2 und 3. Daran sollt ihr den Geist Gottes erkennen, ein jeglicher Geist, der da bekennet, dass Jesus Christus ist in das Fleisch kommen, der ist von Gott. Und ein jeglicher Geist, der da nicht bekennet, dass Jesus Christus ist in der Geist gekommen, der ist nicht von Gott. Akkurat, Luka. Hatte biblioteksturin. Hette Satans perversioner. Victor Dahl. Antikristu biblier. Sagt du, att spela så rävliga gåor här och du vet säga att det var spännande att det här ser man och pudra sig och låta sig få inte ut till att vara till tänna Satan. Det ska helt dodge Nigeria. First John 4 with King James. Beloved, believe not every spirit, but try the spirits whether they are of God. Because many false prophets are gone out into the world. Hereby know ye the Spirit of God. Every spirit that confesseth that Jesus Christ is come in the flesh is of God. And every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God. Så det er andelig antydning at det er djupt, og at det hvordan du røyner andanar. Og en pratikumær, eller en såkallar godstjenare som forsværer hetta liberala her, og sånt, han er en devil. Og hva er det næstan atler.
Tar for liberaler, tar for slapper, tar røyna bære bøteflekka for sånn her, tar røyna at hilja det og skave divet og si at det ikke så farligt og bla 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 bla. At gjøre at her at tjene Satan. Så sier han videre, and this is that spirit of Antichrist. Så er det Antikrist, det Antikrist. Antikrist, han vil ikke virkjenne en øyne sanna Jesus Krist. Han vil hava en annan. Men Antikrist, til at sette noe falskt i stegen for det. En annan person, en annan anda, en annan ve, en andre prinsipper, sakramenter i stegen for det. Og i stedet for sanna frelse. Og så kallar man det til du er frelst nu, så er det bare slett, du er ikke frelst. Er det falskt? Og så tåler man ikke ta sånn og rødt og bøyblene. Man har æra bøker og kyrkjebøker, lærebøker og kyrkjanlærer, bla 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 bla. Og hette det gamle, bla bla. Tradisjon hette vært så snakk var alltid, bla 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 bla. Det er helvetes vesen. Men da er ikke til å si til helvetes vesen, kjører. Skruppa så av. Hva sier Jesus om Korasin, Bethsaida og Kapernaum? Til himmels er du litt opp, til helvetes skal du støydas nyer. Da sier han om bøyer. Vi tar så bare om bøker her. Og så er du, jeg verger hesa, og sier, hetta vera Guds ord, hun jeg elsker Guds ord. Og så totalt. Fullstendig, og det har vi alltid gjort. De som kjenner meg vet at fullstendig bøyter i Bibelen. Folk minnes det om meg, at det kommer vidja med, at det skal til noe Bibel. Og selv om vi bare sa du prata om mulige andre ting, så halt du og hæsare, og så halt jeg og hæsare. Det kan godt være, hvis vi kommer og snakker om Bibelen, så skal det ha klare. Og fra til jeg var 15 år, så lå Bibelen, vi så jo av kottan her som svev. Hun skulle ligge her, Guds ord. Gjør det ut her? Og så har vi haft det i nekv herrens år at jeg fer ikke av sted køyrande utan Bibelen er vi. Hun skal ligge av instrumentbretten. Og det har vi enn, da jeg fer til arbeid, så fer jeg sted vi når teltetasko. Her ligger en Little King James i her, altså. Ikke av telefonen, nei. Bibelen er en bok. Hun er ikke en app. Jeg skal lave Bibelen av meg. Fyrra Timotheus 3:16. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh. Atter her. Vi leser først i Johannes 4, Johanne, at Jesus Kristus kommet i kjøttenen. God was manifest in the flesh. Det er den samme anden. Samme læren. Det er den rette læren. At ta Jesus, og dette bor og lærer Jesus Kristi goddomlag, at ta Jesus kom, ta var ikke bare Jesus, nei, ta kom god. For Jesus er god. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory. Luther. Und kündlich groß ist das göttliche Geheimnis. Gott ist offenbaret im Fleisch. Gud offenbaret av kjøttenen.
God uppenbara i kjøtnen. Og her sier seg klottan som jeg har snakket vi, altså, ja, men Bibelen som hun lærer oss, Jesus Kristus godt om det, her og her og her og her. Hun prøver ikke å lære det her. Og så forsværer seg drombaner enn ta moderne perversioner som her som det slett ikke er standa Kristus, stender Kristus. Her som det slett ikke er året god finnes slett ikke i nøkron tekster, tar skriva bare god allikevel. Det tar man dem vel. Er man bare fyr, bare vitt, akkurat som man vil, det er forsværet der. Men at jeg skal si at dette er tann rette teksteren, her øyre standa god her, og det stender her, det tåler det slett ikke. Hva for andre er det her? Jeg hadde en djevel i munnen egen. Fire munnen egen er at en djevel. Og det finner du alle sted. At folk vilja forsvære til falska. Du, det elsker ikke det sanne. Den gamla danska sier, og av den motsigelse står den god fruktighets hemmelighet. God er åpenbaret i kjøtt. God er åpenbaret i kjøtt. King James, and without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh. God var åpenbaret i kjøtt. Hatt er Guds ord, varst du? Hatt er Guds ord. Som ikke vet det, og folk tål det ikke. Folk heter det. Folk heter Guds ord. Ja, jeg elsker det. 4 Timotheus 3:16 og i føreske King James. Og utan strusmål, mykje løgndardommer godlig lagans, god var gjeven til kjenner i kjøtenen. Rattvusgjørdur i andanon, sattur av anklun, prætik av høytningunon, truen av i heimenon, møttidjen opp inn i dørd. Møttidjen opp inn i dørd. Dahl sier, og ei vita er løgndardommer Guds øttans mykjel, han som er åpenbæra over i halte. Han som hatt ikke en gang en rette setninger. Hvor er han? Jeg tar tål ikke han. Og tar tål ikke å si at han som kom er god. Det er da fortjent derav. Og de som har etter tar skræpa, ja, det er skræpa, det er satanisk skræpa. Det er skræpa-bibler ur Alexandria, som Satan og djevdikon. Det er Satans perversjoner. Satan vil ikke pervertere Guds ord. Nei, Guds ord er retta. Og det er ikke perverteret, det er god varvått. Det er ikke Guds ord. En Satans perversjon er ikke Guds ord. Det er det som sier der så på en fram. Viktor han spør opp så løs, og som øyne kvar må sanna størst er løgndarmal godsøktans. Han som er åpenbæra over i halte. Han som, hvor er han? Han er god. Og anden, en prætik om hvor han skal virkjenne at Jesus Kristus er kommende kjøttene. Ikke virkjenne Jesus Kristus som kommende kjøttene, til nok så bras, tar året alt. Hatt det sitter bedre, mer damer det bedre så. Sitter bedre, fløy bedre, men så sier det ikke det rette.
som vi kjenner at Jesus Kristus kommet i kjøttenen, at han kommet i kjøttenen. Det måner at høy. Nei, så jeg sier bare akkurat som for meg Bibelen til aller viktigste. Og det sier altså, til jeg sier hva Bibelen sier om henne. Hvordan høyt opphevig hun Nehemia 9 fra vers 5. Ta søtte levitaner, Jeshua og Kadmiel, Bani, Hashabnia, Sherebia, Haudia, Shebania og Petahia. Standi opp og valsikni herran godtykkara om ever og ever, og valsikna vere til dårdsama navn, som opphevja alla signing og prus. Standen opp tid, tar det akkurat, folk var samlet, tar skulle røysa templet og alt det, voja templet. Standen opp og valsikne herran, og valsikne hans dårdsama navn som opphevja, alla signing og prus. De kunne standa her, alt Israel kunne standa vi oppratten hånden av fautonsunnen og prusa Guds navnet. Og det opphevja alla signing og prus. Vi kunne ikke prysa det nok, vi kunne ikke prysa opp til det, det opphevja det. Til hans navn. Valsigna vil du dårdsama navn, som opphevja alla signing og prus. Hatta sier Guds ord om Guds navn. Hvordan så vi Guds ord? Jeg tar lese det først. Salmer 138, Jeg vil tilbya møtvis høylige templetøynen og prysa tunne navnet, akkurat som tar gjør du her til Nehemia. Prysa tunne navnet, fyrir tunne elskande blodni og fyrir sannløka tøyn. Til at du hever størgjørst tutt år, og alt tutt navn. Thou hast magnified thy word above all thy name. Så så at vi i färgen stod vi oppratten handen og i en vik og prysa av Guds navne, så hadde vi ikke prysa det nok. Det har vært haggre enn hva vi nekkert kunne prysa det. Og det har vært på seg plass vi prysa det. Det er ikke galt vi tog. Men om man fyrir det Guds navn. Han har gjort sitt år. Guds år. Han har gjort sitt år større og sette opp alt sitt navn. Du har størgjørst ut år og alt ut navn. Så at jeg sier akkurat som at nå har vi brukt 14 år på det her, og folk kommer slett i vrøvers tid med hverandre. Slett i vrøvers ikke. Og så kan du si at jamen, hun ikke noe vel innbunden, hun at hinner flåa bedre, bla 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 bla. Men hette den rette. Hendan den rette, allikevel. Og hesa måste du äta og elska og trena det vi og lesa nek for at hon skal flåa. Hon fløyer heller ikke av seg sjálvar. Og hvordan ber det til at de som bruker hesa, de som eter hesa inn og bruker henne og leser henne, hvis de leser akkurat opp, så fløyer det vel. Ingen trobladje, de skiljer alt kommer fram. Jeg har ongan trobladje vi har lest det iver høver. Det ingen trobladje, hvis du vilt. Hvis du elskar det. Jeg elsker hesa til at hun sier til retta. Og jeg heter henne til at sier ikke til retta. Det er ikke viktig å tale gjøre.
Jeg var ikke med til tøy, men jeg kjente det slett ikke ansvar for det var. Anker personlige relasjoner til det. Og det er ikke ui, det tar bare menn. Jeg var bare til at jeg du har lest hva stender her. Jeg var hvor tekster at det er. At det er den alexandriske teksteren, det er ikke den teksteren. Det er det eneste som jeg leser nekko i. Men så jeg vant meg bare en mer spott og være hatt av og vannvirtur og faktisk det som etter av min løyve. Jeg vant meg ikke annet til. Men det som alt å si for meg til at jeg kan hava Guds ord til meg og daglig hava det hava bøyblina av føreskund så at hun sier det rette og i kvarjon til øyneste verset. Om Jesus. Her som hon skjer i røttun sted. Det som av sannløygan og det som liknen. Skjer i røttun sted. Gjever ikke plass for liknen. Ikke plass for falsklære. Gjever ikke rom for det. Du falska. Det er alt som jeg har tått seg øyne om. La meg bare lese det. La meg lese det av Victor Hesferna. 4 Peter 3:8. Det er også en skøva plata som her. Det er øyelig viktig ting. Det er et sånn likla vers og i lærerne. Og det stand ikke rett der. Iverhøver ikke. Vers 18 vers er satanist pervertera. Fyrsta Peter 3:8 til Victor. Kristus døg i øysen i øyne for synder, rettviser for jeg rettvis, for at han kunne løye okken til god. Han løy deian i halden, men var livande gjørder i andan. At det satanisk falslæra opp ur helvete, at det er en ytler ande som taler her. Du heldig til at jeg har et ytler ande som taler her. Det passer ikke. Det er akkurat omvendt. Hette er en ytler ande som taler her, og i så bøyblen her. Her stender til at han var livande gjørder og i andan. Skal du bli livande gjørder i andan, så måste du først være deier i andan. Du kan øyne komme og stille seg og lese dette verset opp, og legge det rett åpne til det som stender skriver her, og lære til, og samsvære til vi det som stender her, at Jesus døg i andalige. Og det gjør han ikke. Her stendte det han løy deian i holden. Ja, det gjør han jo. Men vær livande gjør det og i andan. Så røys han ikke opp fysisk. Han røys opp alle som han er. Andre så alle lika. Han løy deian i kjøten til at kjøtet døye. Anden fører så ur og fører nyer og hjertegjerren her. Og gjerninger av apostlene 2 sier til at du vil ikke etterlette munna sval i helvete. Det vil si han sa sval var østen her nere. Men han sa likam var det som døye. Og det døye gjør, det er etter gjør. Og da han så røys opp, så var det Guds ande som røste han opp etter, kvikka i han, livande gjør han. Han var livande gjør av andan. Det øyre standa og var livande gjør av andan. Øyre standa her, og det er det øyneste rette, og det er det rette. Det er det som Guds ord sier. Det som stender her er ikke Guds ord. Ja, hva er det så? Nå heter det som den alexandriske teksten sier. Heter alexandrisk perversjon. Som var korrupteret av gnostikeren. Dahl sier så akkurat det samme. Livande gjør det av andan. Nei, livande gjør det ui andan skylda. Hvis jeg døye, jeg løy deian ligamnen, ok, så løy jeg og døye
okej, mot likan døy, ja, men tar så deier. Men hvis det nästa som du så sier om meg, men han var livande gjørder i andan. Nå? Gånger så gans jo i han fyr. Og hvis jeg var livande gjørder i andan, så det anden som ble livande gjørder. Så måtte anden være deg i røysene. Ja, men så lærer seg Bibelen til at Jesus døy i andalige. Og det satanisk falsklære. Det altså hva det er. Tog kan lesa Bibelen en annan fer, hadde sataniska bibler. The satanic verses, kunde man sagt. De sataniske versene. Rævligt, ja? Så sier de at det er rævligt at du skal si hatt om Bibelen til okkur. Nei, det er rævligt at jeg skal kunne si det og vite at det er så. Det er ikke verre at det er så enn til at jeg sier det. Det er ikke en påstander, det er sannløgjen. First Peter 3:18 For Christ also hath once suffered for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit. At sannløgjen ut i odd og egg, at det er Guds høylega røyna år. Det var det. Jeg kjenner Guds år fra Satans perversjon, og det er hva det her er. Det er så alle Victor. Being put to death in the flesh, ja, han lå i deg i kjøtten, han var tidsen av løyve i kjøtten. Put to death, tidsen av løyve. Ta i Bibelen at du fast vi. Ta det ikke bare så snart. Som best blir tid. Og jeg halte mer damer, bla bla bla. Til Kristus øysene hever øyna for lie for synder, hin rattvise for hinnar eurattvise. At han måtte føre okken til Guds, verande tidjen av løyve, ikke løy deian, bla bla bla. Tidjen av løyve. Så du, løy deian. Det er ikke det samme som å være tidjen av løyve. Being put to death. Det er tidjen av løyve, det er ikke annet til. Tidjen av løyve i kjøtten, in the flesh, men livande gjørder av andan. Det er vært vurst høyla i anden som røste opp Jesus. Prekka der, da? Det har vi gjort før. Rom 8. 11. Men om anti-hansara, som røste opp Jesus fra dem deio. Kvars, anti-feiersins, røste opp Jesus fra dem deio. Ja, det var det. Rom 8, 11 lærer det. Læt Guds år opp i Guds år. Tøy Guds år, vi Guds år. Er det en spurninger om det er vi, eller av, eller etter, eller fire, bla bla bla. Spyr så Guds år. Og det var tør gjørst. Du nekvast den i griskun mangla firesettingar. Du måst inferera her til at her, til gamle malene hadde bendingar systemet, fødlen jo til, brukte til, og stegen firesettingar. Du måste du velja, men så måste du ha vit i bottlanen, og du måste ha Guds ande at gjøre det var Dahl og Victor ikke haft. Altså kvargen av dem, du var til Babsar sier at vi tar det bedre Bibelene, ja, Dahls av Bibel har 20% rottegift, og Victor har 5% rottegift. Rottegift. Hva vil du ete av? Og lytt sindra rottegift, eller lytt sindra meir?
Gjør så vel, et opp. Jeg vil ete Guds mat fra himne, Guds manna, til King James-bibelna og føresko. Men om andi hans som røsti opp Jesus fra de deg og dvøljest utikon, ta skal han som røsti opp Jesus, eller røsti opp Krist fra de deg, øysne livande gjerra tikkara deilig likam, vi andasøynun som dvøljest utikon. Vi andasøynun, han gjer det vi andasøynun. Lika som han røsti opp Jesus, vi andasøynun, så skal han livande gjerra okkara likam, vi andasøynun. På samme måte. Begge nu, med det her av livet til liv, men han vil kvikka okkon og livet i okkon, men øysten tar vi dødja. Så vil han vekja okkon opp på samme måte som han vakte Jesus opp. Vi andan. Av andan, vi andan. Men livande gjør det av andan. Så jeg elsker Guds ord. Sørene danser med gjør det til. Hei, du bare vita. Men så kan ikke annet enn heta perversjoner alltid. Jeg vil anstygt for Bibelen og Tjadal og Viktor. Lukka nekka kan kvarskjavsen kan brukast i røver. Slett i røver. Og norsk King James, Bibelen av 1611. Han sier, for også Kristus led en gang for synder, den rettferdige for de urettferdige, for at han skulle føre oss til Gud. Ved at han led døden i kjøttet, til ikke rett. Han tidsna løyv i kjøtten. Put to death. Men, så sier han, men ble gjort levende ved anden. Ved, han sier ved, men det kunne vi av. Det er anden som gjør det. Anden er jo en personer, by the Spirit. Luther sier durch den Geist. Man sier at ved av, eller jøknen, til rette fyrsetninger som lærer rette lærer. Men er det oi, så er det en satanisk perversjon. Og det er hvert til babsar hava, og det er hvert alle kyrkene er fargen hava. Og det rettar ikke oppe på det, hvordan noen kroppar det er, og hvordan funne bygningar det hava, og hvordan falkalitet det er, og bla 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 bla. Det var tvær satans perversjoner og lykkevel. Så mye om det. Take it or leave it. Sannløgjen er sannløgjen. Altså, Bibelen gjør rom for falslæro. Det gjør rom for til falslæro at Jesus døg andalega. Hagen Patche og Joyce Meyer Patche, som lærer til. Og det gjør rom for at du bare du elsker Jesus, og kom, men du får ikke spørst langer kanna det akkurat at Jesus Kristus er kommet i kjøtene. Er kommet, ikke hever kommet, men er kommet. At det er han. At du er kritisk til, og du snevrer det inn og sier, ja. Hette er altså Jesus Kristus, og ungen annar. Ungen slinker og vassen, ungen slupper, ikke plass for et eller annet ut i hjørnen her. Blandinger. Nei, ungen rom for tog. Totalt, stramt. Det er det som jeg ståler på.
viser ut høy at det her som man ser som møgnjøten at mennesker besett og strøyes ved andre sort. Det orsaka av hver ande fløyer fra talerstolen. Det orsaka av hver ande til drekka og hver ande her. Og det som en frukt av bånene og hva det læra. Det en falsk og gledebådskaper om en annan Jesus som falsk og ulikla punkten, så det en annan ande her av fer. Og tekka det imot i hånden, så får de en annan ande enn Guds. Og det hanger sammen med svigerprofeten. Mennesker falske profeter farer ut i heimen. Som lærer falskt om Jesus, så at du lærer det falskt om han, for han Ja, men det bånen, det gledebådskaperen. Det ikke helt 100% rett, og innenfor rette rammer, innenfor det som sannløgjen. Men sagt du, oi her kan allukal være, til det som det kan være en blandingur. Og jeg sier ikke at det alt falskt her. Her kan være, og vet at her negv som rett, tog at til verlig født av gode, og ui gode, og kjenner god. Men her bibler til bruka, her kan en fast lærere komme fram, og åpne tikkere av bibler og sige, skriva stendur her, og nå får jeg lete det rett opp, og så kan han lære til Jesus skaptur. Og sige til, bare til vi kjenner Jesus for alt leie. Jeg har klappare sier til at tar vi kjenna Jehova vittner. Du tar sier jeg elsker Jesus. Bare du elsker Jesus for alt leie. Hva det her? Han dundret falskt. Dundrande falskt. Og at det kommer fram med kærligans navnet. Men at det er så satanisk som det kan være. Og fevner falskar andar. Fevner andar. Og det akkurat under slug om prætkomannen at her som tar og her annan person, her som tar standa opp og dominera og råa og gjøre en liten møgnets sammanheng. Her skal det nok sutja til. Folk strøyast ved andar. Men her som det røyn og rødt læra og røyn og rødt bibelsk boan og dvorst. Her som den ande som virkar og streimar ut. Det og i tra vi kvosse og kvært verur boa. Sjálvan det her. Heile anden sannløgans ande. Og her kjenner det sannløgans ande og vittlunar ande. Stendur også i 1. Johansbrev. Sannløgans ande og vittlunar ande. Første Johannes 4, 5. Tøyr av heimenon. Tøy tala der av heimenon, og heimenen høyre der. Vit av gode. Han som kjenner god, høyrer okkon. Han som ikke av gode, høyrer ikke okkon. Svarst du. Det er alltid som taler det, og som ikke høyrer det, og som ikke søtter nek ut der. Eller oi tøy som du ikke tær, men tøy som du vært fram, tøy som du talar. Og sier at du hætersfotler, hæterstala. Det tøy at det fotla hømsens anda. Det tala, det som en skøva plata, det fotla av kringvarpnen, kringvarpsandan, som satans ande. Og det drutje bådskapen til bispe, som en svikarprofeter. Og nu skal han løsning bli grønner om han tøyla. Ja, hvis du spørs meg, så han grønn sluymotor. Han som
Han som ikke av god, hører ikke okkom. Her av kjenna til sannløkans anda og vittlunar anda. Så apostlene tar våro av god, sender av Jesus. Og tar tala og rette læren og rette bådskap. Så var det som stod om det møte. Og talte det ikke. Man tar talte heimen. Men talte ikke tar. Så tar vi av heimen. Og hørte du ikke fæte, hørte det ikke vi som øyre, hadde du ikke antlet øyre, det sier Jesus ofte nøsene, han som er øyre, han høyre. Som vi hørte, og som vi hørte slett ikke. Og hva er det så å gjøre? Jo, så er det at runde av og brøyta og egentlig at tale en annan bådskap. Og gjøre så rævlig mildere og smålande og mjukere, og tale bare om kærløyka og så litt. Men så er det falskt. Da du så kommer inn til likla punktene, så er det for skruva, så er det utanfyr. Oha. Jeg har et annet ting akkurat nå som tar glatt meg på nå. Ja. Hette det her, jeg får djevast for kvalt. Jeg sier bare amen.